Efter at kongen og regjeringen hadde måttet forlate Norge 7. juni 1940, kunne det virke som om folk flest ville mene at freden var på vei tilbake. Næringslivsledere og arbeiderledere ville ha hjulene i sving. For norske papirpenger, som de rekvirerte i Norges Bank, kjøpte tyskerne for gode priser det de ville ha, også til krigføringen. Og 10.000 nordmenn søkte frivillig arbeid på tyske militære anlegg. Det var nok tyskernes hovmot og brutalitet, og norske nazisters maktbegjær og pøbelstreker, mer enn klare nasjonale holdninger fra begynnelsen av, som utløste motstandskampen i det okkuperte Norge. Det er betegnende at det norske administrasjonsrådet for de okkuperte delene av Norge, som ble opprettet av Høyesterett, allerede mens krigen ennå raste på mange fronter i vårt land, erklærte at sabotasje og vanskeliggjørelse av den sivile virksomhet bare bringer ulykker. Slik var holdningen i nesten hele ledersjiktet i arbeidslivet og administrasjonen. Stortinget skandaliserte seg selv. Efter at kongen og regjeringen var reist, gikk de hjemmeværende medlemmer av Stortingets presidentskap, som manglet hode da C.J. Hambro var borte, til forhandlinger med tyskerne. Det ble konstatert at det var flertall blant folkets representanter for å suspendere kongen og erstatte regjeringen med et nytt riksråd for å komme til en ordning med tyskerne. Som formildende omstendighet bak denne holdningsløshet og godtroenheten kan kanskje nevnes at dette var efter at også Belgia, Nederland, Luxembourg og Frankrike hadde falt, men Sovjetunionen fremdeles samarbeidet med Hitler, og USA holdt seg utenfor krigen. I Danmark, som hadde gitt seg uten sverdslag, samarbeidet statsmaktene med tyskerne. Sverige hadde latt seg presse til å gi tyskerne verdifull hjelp. Men troen på det britiske verdensriket var fremdeles stor i Norge. Rett skal være rett. Det var mange i Stortinget som ikke ville ha noen slik avtale med tyskerne, men ikke mange nok. Men lykken var bedre enn flertallets forstand. Tyskerne ble så overmodige at de høsten 1940 avbrøt de forhandlingene med respekterte nordmenn, som kunne ha hindret effektiv motstand mot okkupanten for lang tid. De satset i stedet på at Vidkun Quisling skulle bli deres redskap for ro, orden og høy produksjon. Det var en selvlysende dumhet fra nazistenes side. Quisling virket som en provokasjon mot nesten alle norske. Tyskerne og nazistene besatte alle samfunnsorganer med sine medløpere, oppløste alle organisasjoner som de ikke kunne få full kontroll med, og gjennomførte en omfattende ensretting av alle offentlige organer og institusjoner. Denne undertrykkelsespolitikken virket sterkt mot sin hensikt. Allerede i 1941 begynte utviklingen av en stadig bedre organisert norsk motstandskamp, som skapte holdninger, spredte informasjon i hemmelighet, drev spionasje til fordel for de allierte, og i den senere delen av okkupasjonen fikk maktmidler og begynte sabotasje. Nazistenes svar ble stadig flere arrestasjoner, mer tortur og tallrike henrettelser. En tragisk svakhet ved den norske motstandskampen var at det ikke lyktes å redde flere norske jøder fra utryddelse. Men senere lyktes det for stadig flere som kom i fare, eller som ville slutte seg til norske styrker ute og flykte. Sverige ble stadig mer velvillig innstilt til den norske kampen efter at det vinteren 1942-43 ble klart at de allierte kom til å vinne krigen. Norge ga alt i alt viktige bidrag til seieren over nazismen. Først og fremst ved handelsflåtens innsats, men også ved norske styrker som ble bygget opp ute, og ved den belastning for okkupasjonsmakten som motstandskampen i Norge etter hvert ble. Men kampen kostet over 10.000 liv, og en utrolig sum av lidelse for enda langt flere, i fengsler og konsentrasjonsleire, og ved alle slags savn og skader.